Hei, og velkommen til BlimE-festivalen. Tor Arne her. Eirik her. Vi gleder oss veldig til å treffe dere på kulturarenaen på Minde. Morten Vik Jonsen står som primus motor der oppe. Vi har med oss Vidar bak kamera, VTV. Og så har vi Frode Skag Storheim, som skal være pianist. Og han har gjort det geniale. Han har allerede spilt inn all kompet. Sånn at du kan spille hjemme og øve hjemme med Frode. For det er jo ikke lov å øve i lagmann. Sånn at når du kommer i studio, så kan du enten velge å spille det du har spilt med han, eller direkte med han. Det siste vil jo være å foretrekke. Tore Transett er jo den som står bak hele organiseringen. Han har jo da styrt Hordefesten de siste årene, så vi har full kål på at ingenting skal gå i stokk der. Så vi ser utrolig frem til å treffe dere. Vi har utsatt fristen lite grann på grunn av utfordringene med øvingslokalet. Så innen 31. mai så må dere ha slengt dere på. Vi kjører særlig på ensemble-biten. Oppfordring til de gruppene som er av de yngre årskullene. Så kjør gjerne større besetninger med gjerne kvartettarrangementer der du får doblet og triplet stemmene, så blir det trygt og godt for alle. Ja, og vi skal gjøre alt vi kan for å gjøre den produksjonen så koselig og hyggelig og så god stemning i studio som overhodet mulig. Sånn at det TV som går ut av deg blir fantastisk flott. Og der er Vidar en trollmann til å få disse kameraene til å klippe helt superbilde. Og ikke minst da, det vi virkelig vil, er jo at som solist, at du klarer å uttrykke deg vakkert. Kavalkaden med lyd og bilde kommer til å sette framføringen din på en sånn måte at den kan brukes som presanger og alt videre, både til jul, til bestemor og bestefar, og til kanskje foreldre, og kanskje til søknader på folkehøyskoler, og i det hele tatt. Mange folkeskoler er jo en skole som også er involvert i dette prosjektet og støtter oss i dette. Så det er mange ledd som er involvert, og vi håper at du blir en av dem. Så vi gleder oss til å se dere. Meld dere på med en gang, både ensemble og solister. Lykke til!